Hei mine kjære venner, dette er en av 33 videoer på 33 språk som jeg har laget helt selv, kun ved hjelp av maskinoversettere uten hjelp fra andre mennesker. For 13 år siden kjente jeg bare 3 språk, russisk, engelsk og ukrainsk. Da begynte jeg å utvikle min egen metode for å lære fremmedspråk, som jeg kaller Dobrospråk. I dag kan jeg lytte til lydbøker, forelesninger, nyheter og se på talkshows og dokumentarfilmer på mer enn 20 språk. Det tok meg 15 år å lære å lytte til mitt første fremmedspråk, engelsk. Ved å bruke metoden min i sin nåværende form, kan jeg innen 3 måneder lære et språk som tysk, fransk eller spansk fra 0 til nivå for å lytte til enkle lydbøker eller nyheter. I mine fremtidige videoer vil jeg snakke om den praktiske anvendelsen av ideene mine, men her vil jeg gi dere en generell oversikt over hvordan metoden min er forskjellig fra andre. Det viktigste målet i læring av språk er lytteforståelse. Så snart du har lært å lytte til et språk, selv om du formelt slutter å lære det, kan du fortsatt lytte til det på fritiden med en MP3-spiller eller se på nettvideoer. I dette tilfellet vil du ikke bare aldri glemme språket, men det vil fortsette å bli bedre mens du lytter eller ser på noe interessant. Hvis du ønsker å lære å lytte til språk, må du vite titusenvis av ord. Ingen triks for lytteforståelse kan hjelpe hvis du ikke vet nok ord. Men å lære dem er ikke så vanskelig som folk tror. Andre språkinnlæringsmetoder enten velger et par hundre ord og pusser dem til perfeksjon, mens de ignorerer alt annet, eller hevder at ord vil falle inn i hukommelsen din helt av seg selv, fra passivt lesing eller lytting. Selv om du ikke prøver å studere dem med vilje. Min idé var å finne den gylne middelvei mellom disse ytterpunktene. Du trenger å studere ord, men du må gjøre det effektivt. Du må lære dem godt nok til å lytte, men du har ikke råd til luksusen å kaste bort for mye tid på hvert ord. Hvis du ikke kan forstå det talte språket, er det 2 mulige årsaker. Enten ditt vokabular er for lite, eller din lytteopplevelse ikke er tilstrekkelig. I det første tilfellet må du lese og lære flere ord. I det andre må du lytte mer. For å skille det ene tilfellet fra det andre, har jeg oppfunnet en parameter som jeg kaller OPU, ord per ukjent ord, som er basert på prosentandelen av ukjente ord i tekster. I begynnelsen av å lære et språk er min OPU vanligvis mellom 2 og 5. Når det når et nivå mellom 50 og 70, begynner jeg å lytte til mine første tekster. OPU også holder meg motivert, for når som helst kan jeg sjekke om jeg gjør fremskritt i min språklæring. I begynnelsen av min læring av et språk, jeg lytter bare til sanger og ord fra snakkende ordbøker. Jeg gjør ikke lytteøvelser, jeg hører ikke på forenklede tekster, jeg hører ikke mens jeg leser, og jeg bruker ingen andre triks. Hvis jeg ikke vet nok ord, vil disse triksene ikke hjelpe. Og hvis jeg vet nok ord, er triks ikke nødvendig, og det er ikke fornuftig å kaste bort tid på dem. Det eneste unntaket fra dette var setningspar på 2 språk, men selv dette er ikke nødvendig, og jeg lytter til dem bare på noen av språkene mine. Kjedelig informasjon er mye vanskeligere å huske. Nøkkelen til metoden min er å lese ekte interessante tekster og lære ord fra dem. Teksten kan være alt du vil. Bøker, aviser, sanger, vitenskapelige artikler, selv sosiale medier. Alt som er interessant for deg personlig. Jeg brukte alt for å lære språk, inkludert filmtekster, litteraturverk, artikler på internett, innlegg i sosiale medier osv. Og selv i dag, hvis du skriver meg en kommentar, vil jeg skrive ned og lære alle dine ord som jeg ikke vet. Jo mer interessante tekstene er, jo bedre vil du huske ordene som du tar ut av dem. Også hvis du leser om emnene som du finner interessant, får du ord som er relevante for dine interesser. Etter at jeg har skrevet ned de nye ordene, studerer jeg dem i løpet av de neste dagene ved hjelp av mine egne memoriseringsmetoder. Dette er nøkkelen til min metode, og jeg vil fortelle mye mer om det i mine senere videoer etter at jeg har forklart den generelle filosofien til metoden min.
Jeg memorerer ikke lister over farger, tall, måneder, selv alfabeter. Jeg studerer bare tabeller og lister, enten når jeg virkelig trenger dem, eller når jeg ønsker å organisere og forbedre kunnskapen som jeg allerede har fått fra å lese. Jeg gjør ikke skriftlige øvelser, jeg skriver ekte brev, kommentarer og meldinger på sosiale medier, nettsteder. Jeg gjør det ved hjelp av online oversettere, grammatikk, regler og min egen erfaring oppnådd gjennom lesing og lytting. Jeg pleier ikke å studere grammatikkregler i begynnelsen. På det meste kan jeg lese et lite hefte eller innledende artikler på internett. Før du har fått nok erfaring med språket, vil grammatikk bli kjedelig, vanskelig å huske og ekstremt motløs. Jeg begynner å lese seriøst grammatikk bare når jeg vet nesten alle ordene i eksemplene i grammatikkbøkene. Hvis jeg ikke kan finne en god grammatikkbok, bruker jeg lærebøker. Jeg gjør det også vanligvis på et senere stadium i min læring, når jeg allerede kjenner det meste av ordene i dem, slik at jeg raskt kan lese de forenklede tekster, dialoger og eksempler, og kan konsentrere meg om grammatiske regler. Jeg lærer ikke ord fra flashkort, notatbøker eller lister over vanlige ord. Alle ordene jeg trenger, kan og bør bli husket og holdt friskt i minnet ved å lese eller lytte til noe ekte og interessant. Jeg fører ikke lister over ord som jeg en gang skrev ned og studerte. Hvis jeg forstår betydningen av et ord mens jeg leser, så vet jeg ordet per definisjon. Og hvis jeg ikke forstår meningen med ordet, da vet jeg ikke ordet, selv om jeg studerte det mange ganger. I dette tilfellet skriver jeg ordet ned og studerer det igjen. Folk forestiller seg ofte at hvis de har brukt tid på et ord, så skylder ordet dem noe for deres innsats, og selv om de har glemt det, bør de aldri prøve å lære det igjen. Denne holdningen er veldig feil, fordi noen ord, ofte svært viktige ord, som pronomen og preposisjoner, bør læres flere ganger. Jeg lærer ikke dialoger. I virkelige samtaler er evnen til å forstå andre mennesker og improvisere, basert på et stort ordforråd, viktigere enn evnen til å snakke i perfekt innøvde setninger. Folk som ønsker å snakke med meg, har ikke lest dialogene fra min lærebok og vil ikke svare meg som jeg forventer. Jeg har aldri snakket med noen på de fleste språkene som jeg forstår, fordi jeg aldri trengte å gjøre det. Men jeg bruker alle språkene mine regelmessig til å lese og lytte. Jeg utvider mitt ordforråd, og hvis jeg må snakke dem, vil jeg lett lære setninger og ord som jeg trenger for mine første samtaler. Det viktigste er at jeg skal forstå hva folk vil si til meg, og at jeg har tilstrekkelig passivt ordforråd som vil bli aktivt hvis jeg begynner å bruke det. De fleste metoder er ikke egnet for alle faser av språkopplæring. Etter å ha lest en lærebok eller har fullført kurs på skolen, vet folk ofte ikke hva de skal gjøre etterpå. Med metoden min kan du lære et språk fra null til hvilket som helst nivå du vil ha. Selv når jeg leser bøker på morsmålet, skriver jeg ut og memorerer ord ved hjelp av metoden min. Med min metode trenger du ikke å bruke penner, annet enn å kjøpe penner og papir. Du kan lese gratis tekster, lytte til sanger og bruke ordbøker på internett. Ofte er dette mye mer praktisk og nyttig enn dyre papir, lærebøker og ordbøker. Du trenger ikke noen lærere eller spesielle nettsteder for å bruke metoden min. De er bare sløsing med tid og penger. Hvis du vil gjøre kunnskapen om språket perfekt, kan du be morsmålsbrukere om å kritisere deg, som jeg ber om at dere kritiserer meg i videoene mine. I alle fall kan du lese alle fakta om språket i grammatikkbøker og lærebøker. Å huske ord, lytte og bli vant til språket er noe som du alltid må gjøre selv. Det er bare umulig å undervise. I mine neste videoer vil jeg forklare hver av disse ideene i detalj. Jeg vil snakke om den generelle filosofi og spesifikke teknikker i metoden min. Takk for at du har sett videoen. Vennligst abonner på min kanal og skriv dine kommentarer. Tusen takk!